jeg si at dette måten å krysse over til Mykines på. Den ligger og venter der ute med fyret lengst mot vest. Det blå himmel. Jeg prater litt høyt fordi kameraet I den vanntette boksen. Og bak der ligger Tindholmur, som jeg kommer fra. Man ser det på takkene på toppen. Det ikke stort mer enn en holme med en tinde på. Det nesten ikke strøm, det vil si jeg driver litt utover. Vestover, østover, sydover mener jeg. Så jeg må